Ja, da skal vi gå løs på neste eksempel i tilordningsproblem. Det er et litt større eksempel enn de to vi gjennomgikk i forrige time. Nå er det tildeling av lasterom som er problemstillingen. Det er altså et bulkskip som skal lastes med tørrlast. Han ønsker da å frakte totalt 4 ulike varetyper med båten her. Men båten har bare 3 lasterom, og hvert lasterom kan bare romme 1 varetype. Vi altså fyller et lasterom med 1 type vare. Bulkskip, det er en typisk korn for eksempel, at vi fyller opp et lasterom med 1 type korn, og så fyller vi opp neste lasterom med en annen type, og så videre. Så hvert lasterom kan altså romme bare 1 type vare. Og det er 3 lasterom, fremre, midtre og bakre. Og vi har altså 4 ulike varetyper som da kan lastes i disse 3 lasterommene. Nå er det en del spesielle hensyn å ta. Vekten i fremre lasterom kan ikke avvike mer enn 10% av vekten akter. Slik at det fremre her må være, kan ikke avvike mer enn 10% i forhold til vekta på det bakre lasterommet. Og midtskipsarmen, det midtre lasterommet, der må vekten være mellom 40% og 60% av totalvekta som lastes i sum på båten. Så mellom 40% og 60% av vekta må altså ligge i det midtre lasterommet. Legg merke til at nå har vi snudd på rekkefølgen. I sted, så to andre eksemplene her, så var det jo hjelpemidlene som ble tildelt en oppgave eller et oppdrag. Det er det jo i prinsippet nå også, men her er det skissert i motsatt rekkefølge, altså at varene blir lastet i et av disse lasterommene her. Så, men vi skal etterpå snu litt på flisa, for å si sånn. Men i første omgang så opererer vi altså med at det er varene som lastes inn i hjelpelommene, i hjelpemidlene våre. Så vi har på en måte motsatt rekkefølge i forhold til så to forrige eksemplene. Der var det hjelpemidlene som ble tildelt et oppdrag. Nå er det oppdragene eller varene som blir lastet inn i hjelpemidlene. Så, men vi skal snu litt på det straks, men i første omgang så er det altså den rekkefølgen. Når det gjelder båten her og frakta som skal fraktes, så er det altså 4 ulike varetyper. Vi kan forestille oss at det er 4 ulike typer korn. Varetype 1, der er det totalt 4800 tonn som ønskes sendt, og 1 tonn fyller opp 4 kubikkmeter i et lasterom. Og fraktinntekten på vare 1, det er 700 per tonn som blir sendt. Så har vi tilsvarende for vare 2, der er det behov for å sende inn til 2500 tonn, og volumet er slik at 1 tonn fyller opp 2,5 kubikkmeter, og fraktinntekten er 500 per tonn. Så har vi tilsvarende for vare 3 og 4 da. Hvor mange tonn som er etterspurt, volumet per tonn og fraktrata per tonn da. Som sagt, vi har 4 varetyper, men vi har bare 3 lasterom. Og det fremre lasterommet har en kapasitet på 3000 tonn og inntil 14500 kubikkmeter. Det midtre, der kan vi laste inntil 6000 tonn. Og det rommet inntil 18000 kubikkmeter. Og det bakre rommet da, eller har plass til 4000 tonn. Vi kan fylle opp til 4000 tonn der. Og det rommet 15500 kubikkmeter. Så det fremre har vi kalt for F, midtre har vi kalt for S for center da, og så bakre er kalt for B. Så nå har vi, kan du si, gitt bokstaver til hjelpemidlene. Hjelpemiddel F, S og B her. Mens oppdragene er altså nummerert 1, 2, 3 og 4. Og i første tilfelle nå så er det altså indeksene slik at det er oppdragene først og hjelpemidlene til slutt her. Så som sagt, lasterommene er hjelpemidlene, og varene er de oppgavene som skal betjenes. Det spesielle her er at vi har flere oppgaver enn hjelpemidler, for at vi bare har 3 lasterom til å frakte 4 varer. Så det betyr at vi kan derfor ikke betjene alle oppgavene, altså frakte alle varene. Men dette her er et maksimeringsproblem. Vi skal jo maksimere fraktinntektene.
Og da husker vi fra eksempel 4 og variantene der, at når det var et maksimeringsproblem, så slapp vi problemet med restordre. For vi kunne rett og slett bare selge så mye som råd, og så det som vi ikke hadde kapasitet til, det solgte vi ikke, rett og slett. Så når vi nå har et maksimeringsproblem, så er det at vi ikke har nok hjelpemiddel til å dekke oppdragene her, det er i utgangspunktet ikke et problem for oss. Det er bare hvis det er et minimeringsproblem at det kan bli problematisk da. Vi bruker de samme symbolene stort sett. Lille n, antall hjelpemiddel. Det var da dessverre lasterommene, 3 lasterommene. N, mengden av hjelpemiddel. De var nå kalt for fremre, senter og bak, i stedet for 1, 2, 3 og så videre, så kalte de, var de gitt med bokstaver. M, antall oppdrag, det var dessverre 4 korntypene her. Så M er mengden av oppdrag, det var 1, 2, 3 og det var det 4 da. Store T, det er da for antall tonn vi har kapasitet til i hjelpemiddel J, altså i lasterom fremre, senter og bakre da. Så TJ er det antall tonn som det er kapasitet til. Store VJ, det er da volumkapasiteten i hjelpemiddel J. CKJ, det er da resultateffekten per enhet oppdrag K med hjelpemiddel J. Så nå har vi altså motsatt rekkefølge her. Vi har oppdragene først og hjelpemidlene sist. I stedet så hadde vi JK rekkefølge. Vi hadde motsatt rekkefølge. KJ. Og VK er volumbehovet per enhet oppdrag. Altså hvor mange kubikkmeter et tonn legger beslag på da. DK, det var etterspørselen etter oppdrag K, eller etterspørselen etter var 1, 2, 3 og 4. Så N, mengden hjelpemiddel, det er altså ikke 1, 2, 3 og så videre nå, men det er bokstavene F, S og B som var hjelpemidlene. Og oppdragene var type 1, 2, 3 og 4, så det er da M, 1, 2, 3 til 4. Og enheten for oppdragene, det er antall tonn av disse varetypene. Så nå skal vi bruke 2 typer beslutningsvariabler. En binær variabel, YKJ, som er 1 hvis oppdrag K utføres av hjelpemiddel J, ellers 0. Og XKJ, det er da mengden tonn av oppdrag K, altså av varen 1, 2, 3 og 4, som blir utført med hjelpemiddel J, altså lasterom, fremre, senter eller bakre da. Så som sagt, nå har vi byttet om rekkefølgen på indeksene. Nå har vi oppdragene K først, og så har vi indeksen J for hjelpemidlene til slutt. For at vi hadde i grafen vår, så hadde vi nå varene først og hjelpemidlene til slutt her. Så derfor har jeg også byttet om indeksene her da. For det er rett og slett for å ha det i tråd med den grafen vi startet med. Så som sagt, YJK, eller YKJ, er da binærvariabelen som er 1 hvis varetype K lastes i lasterom J. Så hvis Y2F er lik 1, så betyr det altså at varetype 2 lastes i fremre lasterom. Og bedriften kan altså bestemme hvor mye som skal sendes av ulike varetypene, slik at vi må ha en mengdevariabel XKJ, som gir da antall tonn av vare K som fraktes i rom J. Så X2F er da antall tonn som fraktes av vare 2 i det fremre lasterommet. Så det er variablene våre. Målfunksjonen. Nå skal vi da maksimere fraktinntektene våre. Men fraktinntektene er jo ikke avhengig av hvilket lasterom det lastes i. Så vi kan sløyfe indeksen J her på den koeffisienten CKJ her, og bare bruke CK. Så det jeg har gjort er rett og slett nå å først summere hvor mye av varetype 1 ganger med prisen på varetype 1. Så summerer mengden av varetype 2 ganger med prisen på varetype 2, og så videre. Så vi tar altså mengden av vare 1, enten i fremre, senter og i bakre lasterom,
summen her blir da totalmengden av vare 1 ganger med prisen, så dette blir fraktinntekt av vare 1. Da har vi vare 2 i fremre senter og bakre lastrom. Dette blir da totalmengden av vare 2 ganger med prisen på 500, så får vi inntekter fra vare 2 og så videre. Så dette blir målfunksjonen vår. Vi skal maksimere pris ganger totalmengden av vare 1 pluss pris ganger totalmengden av vare 2 og så videre. Så summerer vi for alle varene til slutt. Så det er målfunksjonen. Den er forholdsvis grei. I hvert fall når vi har sett den. Og så kommer restriksjonene. Det er slik at hvert lastrom kan bare losse en type vare. Det er sånn bulkskip med tørre last. Så vi pøser da for eksempel en type korn opp i lastrom 1, og da kan vi ikke pøse opp korn type 2 i samme lastrom, for da får vi en blanding her som vi ikke skal ha. Så i det fremre lasterommet så kan vi enten, hvis binærvariabelen Y1F er like 1, så betyr det at vi da har lastet vare 1 i fremre lasterommet. Hvis Y2F er like 1, så betyr det at vi har lastet vare type 2 i det fremre. Hvis Y3F er like 1, så betyr det at vi har lastet vare type 3 i det fremre. Og hvis Y4F er like 1, så betyr det at vi har lastet vare type 4 i det fremre lasterommet. Men det er jo bare en av disse varetypene som kan lastes der. Vi kan ikke mikse varene. Så det betyr at summen av disse er 4 binærvariablene, var mindre eller like 1. Vi kan la være å laste i fremre lasterom, men vi kan ikke ha mer enn en av disse varene. Og det samme skjer at i det senterlasterommet, vi kan tildele enten vare 1, 2, 3 eller 4 til det senterlasterommet, men bare en av dem. Bare enten vare 1, 2, 3 eller 4, for den summen av disse binærvariablene skal være mindre eller like 1. Og det samme skjer for det bakre lasterommet. Så kun en varetype kan lastes i hvert av disse lasterommene. Så på den måten her så sørger vi nå for at det ikke blir blandet varene i et lasterom. Så må vi ha en link mellom disse tildelingsvariablene, binærvariablene Y, og mengdevariablene X. Så den restriksjonen 33 her nå, den sikrer oss nå at hvert lasterom bare kan låse den varen som er tildelt plass i lasterommet. Så mengden av varetype K lastet i lasterom J, det må være mindre eller lik den binærvariabelen YKJ, for hvis den er lik 0, så kan vi selvsagt ikke laste varen heller i lasterommet. Da kan vi ha, da må mengden, antall tonn av den varen, også være 0. Og derfor har jeg ganget den binærvariabelen her med et eller annet stort tall, og da har jeg valgt å bruke tonnkapasiteten til lasterommet J da. Så mengden av vare 1 i fremre lasterom må være mindre lik kapasiteten, antall tonn i fremre lasterom, ganger med den binærvariabelen Y1F. For hvis den variabelen er 0, så har vi jo ikke tildelt vare 1 til fremre lasterom. Og da blir dette produktet her 0, og da må selvsagt også mengden være 0. Så disse restriksjonene her sørger for at hvis en binærvariabel er 0, så kan vi ikke losse noe som helst mengde i lasterommet. Mens hvis binærvariabelen er 1, for eksempel hvis Y3S er lik 1, det betyr altså at vi har reservert kapasitet, eller reservert lasterom S til vare 3. Hvis den binærvariabelen her er 1, da får vi en kapasitet på 6000 tonn, som vi da kan laste av vare 3 i det senter lasterommet her. Men hvis binærvariabelen er 0, så kan vi heller ikke sende noe, putte noe mengde av varen i den. Så disse restriksjonene her sørger for at hvis binærvariabelen er 0, altså at vi ikke har tildelt varetypen til det lasterommet, så må mengden være 0. Og hvis binærvariabelen er lik 1, så kan vi laste inntil kapasiteten til det lasterommet. Og i og med at vi nå har 3 lasterom og 4 ulike varer, så får vi altså 3 ganger 4
skal vi si 12 sånne link da. Hvis binærvariabelen er 0, så kan vi heller ikke putte noen mengde i lastrommet. For da har vi ikke tildelt vare K til lastrom J. For den binærvariabelen er 1 hvis vi tildeler lastrom J til vare K, for å si det sånn. Og hvis den er 0, så er det ikke åpnet opp for å laste den varen i lastrommet. Og hvis den variabelen her er 0, så kan vi selvsagt heller ikke putte den varen i det lastrommet. Så dette er den link mellom disse binærvariablene som vi hadde her i sted, om at vi kan bare ha én varetype i et lasterom. Og det betyr også at vi kan selvsagt ikke ha en mengde av den varetypen i et lasterom, med mindre vi har den binærvariabelen satt opp. Så dette her er noen, kan du si, en fortsettelse av forrige restriksjon, at vi kan ikke putte noe mengde i lasterommet hvis ikke lasterommet har fått tildelt binær, hvis binærvariabelen for tildeling ikke åpner opp for det. Så vi kan si at lasterommet får den kapasiteten her hvis lasterommet er åpnet opp for den varen K. Og da kan vi sende den mengden, eller laste den mengden her, men hvis lasterommet ikke er tildelt den varetypen, binærvariabelen er 0, da må også x-variabelen være 0. Og så er det da selvsagt at sum mengde i et lasterom må være mindre enn kapasiteten, slik at mengden av vare 1 i det fremre, pluss mengden av vare 2 i det fremre, pluss mengden av vare 3 i det fremre, pluss mengden av vare 4 i det fremre, må være mindre enn kapasiteten på 3000 tonn. Så gjør vi det samme for senterrommet, det som er fraktet av vare 1 i senter, vare 2 i senter, vare 3 i senter og vare 4 i senterlasterommet. Det må være mindre enn kapasiteten på 6000 tonn. Den restriksjonen her, 34, den er nå på en måte overflødig, for disse to forrige restriksjonene har sørget for at vi har dekt inn disse betingelsene her nå. Så den er strengt tatt overflødig, men jeg har tatt med LL for fullstendighetens skyld. Da. Så har vi da, dette var vekt av antall tonn, men vi må også sørge for at vi ikke sprenger volumet på lasterommet. Så da tar jeg antall tonn og ganger med volumet per tonn for å finne volumet av det som lastes i et lasterom. Og det må være mindre enn volumkapasiteten. Så i det fremre lasterommet så er varetype 1 slik at 1 tonn fyller 4 kubikkmeter. Så 4x1f blir da volumet av vare 1 i det fremre, pluss 2,5 ganger mengden antall tonn av vare 2, for hvert tonn av vare 2 fyller opp 2,5 kubikkmeter. Så dette blir da volumet hvis det er vare 2 som fylles i det fremre. Og hvis det er vare 3, så er volumet 6 kubikkmeter, så dette blir da volumet fra vare 3 i det fremre. Og til slutt, vare 4, der er det 1 tonn legger beslag på 5,5 kubikkmeter, slik at dette blir antall kubikkmeter som bare 4 fyller opp i det fremre lastrommet. Og den summen her blir da totalt volumet som blir fylt opp i det fremre lastrommet, og volumen på det fremre var 14.500. Så gjør vi det selvsagt akkurat det samme når det er senter lastrom. Tar antall tonn ganger med volumet per tonn og summerer her. Og til slutt gjør vi det samme for bakre. Så beregner vi hvor mye volum den lasten her tar i disse tre lasterommene. Først beregner volumet i det fremre, så i senter, og så til slutt i det bakre lasterommet. Og på samme... Dette her, 34 hadde vi. Og så til slutt da, så kan vi selvsagt ikke sende mer med av de ulike varetypene enn det som det var etterspurt. For vare 1 så var det jo totalt 4800 tonn som var forespurt om å bli sendt med skipet. Og det som da sendes av vare 1 i det fremre, pluss vare 1 i senterlasterommet, pluss vare 1 i det bakre lasterommet,
Det blir da totalmengden av vare 1 som blir sendt med båten, og det kan ikke overstige 4800 tonn som etterspørselen. For vare 2 så var det total etterspørselen, eller det var ønsket å sende inn til 2500 tonn. Og det som lastes i fremre, midtskips, eller bakre lasterommet av vare 2, det må da være mindre lik 2500 tonn. Tilsvarende for vare 3, selvsagt. X3F, det blir antall tonn av vare 3 i det fremre. X3S er antall tonn av vare 3 i senters lasterommet. Og X3B er antall tonn av vare 3 i det bakre. Og summen her blir da antall tonn av vare 3, og det må være mindre enn 1200 tonn, som var total etterspørselen etter vare 3. Så får vi akkurat det samme, selvsagt, for vare 4 da. Så dette er de restriksjonene vi normalt forventer ved å holde oss innenfor kapasiteten. Men så var disse her spesielle restriksjonene som gikk på at totalvekta i det fremre lasterommet må ligge mellom 90 og 110% av vekten i bakre lasterom. Her summerer vi det som er i fremre lasterom. Og det må være mindre enn 110% av det som er i bakre. Her summeres da alt som låstes i det bakre lasterommet. Og det må også være større eller lik 90% av det som er i det bakre. Så 1 minus 10% blir da 90%. Og hvis vi skriver ut dette her, så har vi altså at det som er i det fremre lasterommet, det er x av vare 1 pluss vare 2 pluss vare 3 pluss vare 4. Det blir da totalt antall tonn lastet i det fremre lasterommet. Og det må være mindre lik 110% av vekta i det bakre, altså vare 1 i bakre, vare 2 i bakre, vare 3 i bakre og vare 4 i bakre. Så dette blir totalvekta bakre, og 110% av den, det blir da øvre grense for det fremre lasterommet. Mens nedre grense, det er at sumvekt i det fremre, en x1f, x2f, x3f og x4f, altså summen av vare 1, 2, 3 og 4 som blir lastet i det fremre lasterommet. Vi vet at det er bare en av varetypen som blir lastet, selvsagt. Så dette her er jo bare en effektiv måte å få med oss den varen som blir lastet der. Så summengde i det fremre lasterommet, målt i tonn da, for x-variablen var jo antall tonn. Så dette blir antall tonn som er lastet i det fremre lasterommet. Det må være større enn lik 90% av totalvekta i det bakre. Så denne restriksjonen er at totalvekt i fremre lasterom må ligge mellom 90 og 110% av vekta i bakre lasterom. Det er egentlig to restriksjoner. En restriksjon er at det er mindre enn 110%, andre restriksjon er at det er større enn 90%. Så da har vi tatt hensyn til betingelsen når det gjelder forholdet mellom fremre og bakre lasterom. Og så hadde vi en lignende en når det gjelder midtskips. Totalvekta inn i midtre lasterommet må ligge mellom 40 og 60% av totalvekta på båten. Altså av det som fraktes da. Og da summerer vi beregnet vekta i midtskips her, altså i senterlasterommet. Antall tonn av vare 1 pluss antall tonn av vare 2 pluss antall tonn av vare 3 pluss antall tonn av vare 4 i senterlasterommet. Det må være mindre lik 60% av totalvekta, og totalvekta er jo da bare summen av alle disse variablene våre. Av vare 1, 2, 3 og 4 i det fremre, vare 1, 2, 3 og 4 i senter, og vare 1, 2, 3 og 4 i det bakre lasterommet. Det blir da totalmengden av alle varene lastet i alle lasterommene, altså alt som blir lastet på båten. Og 60% av det er da øvre grense for hvor mye som kan lastes i senterlasterommet. Og nedre grensa blir 40%, så da tar vi 40% av samme summen, og sier at summen av det som lastes i senterlasterommet var det minst eller større lik da, 40% av den der. Så da får vi to sånne restriksjoner når det gjelder lasterommet, midtskips eller senterlasterommet også. Da skal vi ta en titt på regnearket vårt. Og
første vi legger merke til her, jeg har laget en tabell over greinene. Og legger merke til at greinene i sted, når vi hadde PowerPoint, det vi har formulert nå, det er at varene lastes over i lasterommene, slik at vi har oppdragene her, og så har vi hjelpemidlene her. Så vi har hjelpemidlene som andre indeks. Vi hadde snudd om det i forhold til det som var gjort tidligere. Men hvis vi kikker på det som er gjort her i tabellen over greinene, så ser dere at nå er det fremre, midtre og bakre som er lastet først av indeksene. Så nå har vi startet fra noden, er node 1, 2, 3, som er da hjelpemidlene. Så nå, i regnearket, så har jeg faktisk brukt hjelpemidlene, fremre, midtskips, og bakre. Og så har vi da oppdragene, varetype 1, 2, 3 og 4. Slik at nå har vi i regnearket faktisk brukt den vanlige rekkefølgen, at vi tildeler et hjelpemiddel enten til oppdrag 1, 2, 3 eller 4. Og det samme selvsagt her da. Så vi kunne, hvis vi ville, faktisk benytte samme rekkefølge på indeksene som det vi hadde gjort i de to forrige eksemplene i forrige time. Og det er det vi har gjort faktisk i regnearket her. Regnearket er da organisert slik at vi har en variabel, mengdevariabel for hver grein. Så vi har altså en x-variabel, men vi har også en y-variabel for hver grein. Y-variabelen angir jo da om hjelpemidlet er tildelt den oppgaven. Og den må være tildelt for at vi kan bruke en mengdevariabel på den greina, for å si det sånn. Så for hver sånn grein, så har vi nå binærvariabelen y, som angir om hjelpemidlet er tildelt oppgaver eller ei. Og så har vi da mengden som skal utføres. Hvis hjelpemidlet er tildelt oppgaver, så kan vi laste lasterommet med. Så hvis fremre lasterom er tildelt vare 1, det er den ikke, den er tildelt vare 4, da ser vi at da er den binærvariabelen for vare 4, y 1, 7 blir dette her da, altså i vårt tilfelle så vil det da være y f 4, fremre lasterom blir tildelt oppgave 4. Hvis den er lik 1, da kan vi altså ha x f 4 også, da kan vi bruke fremre lasterom til å laste vare 4. Så her er binærvariablene for å angi allokeringen, og her er mengdevariablene for å angi hvor mye som da skal lastes av de ulike varene. Og kapasiteten her er nå ganske enkelt lik denne allokeringen i variabelen multiplisert med kapasiteten på lasterommet. Så hvis det er snakk om lasterommet, det fremre lasterommet, så er kapasiteten 3000. Det ser vi fikk her på det fremre. Det midtre er kapasiteten på 6000, og det bakre har en kapasitet på 4000. Så det er da den kapasiteten som vi får. Skal vi se. Nå ble dette her. Her har jeg nå skrevet opp prisen for henholdsvis vare 1, 2, 3 og 4. Det er gjentatt da, for
prisen per tonn. Hvis vi sender vare 1, så prisen 700 per tonn, vare 2 500, og vare 3 600, og vare 4 800. Og her har jeg brukt, dette er nytt i forhold til det opprinnelige regnearket. Det jeg har gjort her er rett og slett bare å bruke en VLOOKUP-funksjon og hente prisen her bortenifra. Hvis det var 1, altså nå det 4 da, så hentes det den prisen der på 700. Så det er den femte kolonna, kolonne 1, 2, 3, 4, 5. Den femte kolonna er en tabell der. Og så har jeg gjort det samme med volumet. Det er den sjette kolonna. Så jeg har bare brukt lockup-funksjonen her for å hente frem pris og volum for de ulike varene. Det var den. Og når volumet her borte, så har jeg rett og slett bare gjort om mengden som fraktes og multiplisert med volumen her. Så hvis det er null i mengde, så blir det selvsagt null i volum, og hvis det er, her i dette tilfellet, 1700 av vare 4, så vet jeg at vare 4 fyller opp 5,5 kubikkmeter, så da har jeg ganget det med 5,5 og får da 9350 som volum for den mengden der. Så 1700 tonn av vare 4 fyller opp 9350 kubikkmeter, for at det er 5,5 kubikkmeter per tonn. Så da har jeg både angitt hvor mange tonn det er snakk om, og hvor stort volum det er snakk om. Og volumet er det avhengig av den beslutningsvariabelen mengde. Så den første tabellen her er altså greinene i nettverket vårt. Og målfunksjonen, ja, og de greinene, legg merke til at i beslutningsvariablene her har jeg faktisk listet opp både binærvariablene og de vanlige kontinuerlige x-variablene samtidig, som ei et sammenhengende område. Vi kunne selvsagt listet det opp som to, men i solver her så er begge kolonnene, både kolonnen G og H, listet opp. Men vi må huske på at den binærvariabelen vår, allokeringsvariabelen, må selvsagt spesifiseres som en binærvariabel, slik at disse her er nå listet opp som binærvariabler. Det er en betingelse. Målfunksjonen vår er rett og slett fraktinntektene. Vi tar bare mengden og ganger med verdien per tonn, for å si det sånn. Så det er rett og slett bare pris per tonn ganger med antall tonn frakta her. Så det er da målfunksjonen vår. Vi skal maksimere fraktinntektene. Vi kunne faktisk gjort dette enda enklere. For her borte har vi nå summert antall tonn. For disse nodene her, vare 1, 2, 3 og 4, så har vi nå summert hvor mye som fraktes av, vare, av node 4, altså vare 1. Så har vi gjort det samme for node 5, altså vare 2. Så er det slik at vi har, her har vi beregnet totalmengden, antall tonn, som går av de ulike varene. Og da kan vi jo rett og slett beregne totalinntekt her. Som sumprodukt av antall tonn og med pris per tonn. For det er jo den varianten som egentlig står her, at først så summerer vi mengden av vare 1 ganger med prisen for vare 1. Så tar vi summengde vare 2 ganger med prisen for vare 2 og så videre. Og det betyr at vi da strengt tatt hadde kunnet spart oss den kolonnen her. Vi hadde ikke trengt den. Så kunne vi bare beregne målfunksjonen der i stedet for. Så
Vi har altså den muligheten der. Da har vi fått forklart den tabellen her og målfunksjonen. Den målfunksjonen der. Celle E15 tilsvarer altså ligning 31, målfunksjonen vår der. Da kan dere gjerne notere det at dette der er da funksjon 31, for eksempel. Så kommer tabellen over nodene. Og da har jeg først tatt fremre node, altså hjelpemidlene da. Og så har jeg summert antall varer som er allokert til fremre lasterom. Vi tar altså binærvariabelen her og sjekker hvis det er fra fremre lasterom her. Så summerer vi hvor mange sånne varetyper som da er fått allokert fremre lasterom. Så dette er da antall allokeringer til fremre lasterom. Og så gjør vi det samme for midtre. Og bakre, selvsagt. Så her summerer vi altså antall oppdrag, for å si det sånn, som et hjelpemiddel utfører, eller hvor mange varetyper som blir tildelt et lasterom. Og der hadde vi den betingelsen her at hvert hjelpemiddel bare kan utføre ett oppdrag, altså antall oppdrag som et hjelpemiddel eller et lasterom da skal utføre, det må være mindre eller ikke en. Vi kan ha maks en varetype i et lasterom. Så det betyr at vi må ha den restriksjonen som sier det at for hvert lasterom her så må den summen være mindre eller ikke en. Og det er den betingelsen her. Den andre restriksjonen vår her, den tilsvarer ligning 32. Da kan dere notere at den her, det er 32. Så kommer da en betingelse her om at vi ikke kan laste noen mengder av et lasterom, med mindre lasterommet er blitt reservert for den varetypen. Altså binærvariabelen er like 1. Så, og det er da beregnet ved at vi har satt opp en kapasitet her som er avhengig av allokeringen. Hvis fremre lasterom er til allokert et eller annet vareslag, binærvariabelen 1, så får vi kapasiteten til det fremre lasterommet. Hvis det midtre lasterommet er tildelt et vareslag, så får vi kapasiteten til det midtre lasterommet, og så videre. Og så har vi som betingelse at mengden som blir sendt langs en grein må være mindre eller lik den binærvariabelen gange med kapasiteten på lasterommet her. Så hvis den binærvariabelen er 1, så får vi kapasiteten på det lasterommet her, og da kan mengdevariabelen være inntil den størrelsen. Det vil si altså at i dette tilfellet, hvis vi nå tildeler det fremre lasterommet til vare 4, den binærvariabelen 1, så kan vi sende inntil 3000 tonn, for at det er kapasiteten på det fremre lasterommet. For det fremre lasterommet er 3000. Så her får vi da egentlig, hvis vi skal tilbake til sted, så fikk vi 3 ganger 4 sånne restriksjoner. Så det betyr at alle disse mengdevariablene her må være mindre lik alle disse kapasitetene her. Vi får nå 3 ganger 4 sånne restriksjoner. Og det er listet opp. Den her, va? Der, ja. Mengdene
som blir sendt må være mindre eller lik den kapasiteten som vi får når vi tildeler et lasterom til den varen. Så dette her er nå egentlig 4 ganger til, altså 12 restriksjoner egentlig alt i alt. Da kan dere notere at den første restriksjonen her, det tilsvarer 33. Så har jeg beregnet antall tonn som blir lastet i det fremre lasterommet. Ser altså på mengden til det fremre lasterommet. Sjekker den. Tilsvarende for det midtre og så for det bakre. Og så har jeg også beregnet volumet som kommer inn. Og da er det den kolonnen her jeg benytter av. Nå summerer jeg hvis det er det fremre lasterommet, hvor mye volum er det som kommer inn. Hvis det er det midtre lasterommet, altså node 2, hvor mye volum er det som kommer inn. Og hvis det er det bakre, altså node 3, hvor mye volum er det som kommer inn. Da har vi summert volumet. Og så vet vi at antall tonn her, det må være mindre enn lik makstonn lasterommet har kapasitet til. Og volumet må være mindre enn lik maksvolum lasterommet har kapasitet til. Og det var, sa to, neste restriksjonene. 34 går på antall tonn. Sumtonn var det mindre enn makstonn. Og neste restriksjon. 35 her går på da volumet som lastes. Og det må være mindre enn lik volumkapasiteten. Disse restriksjonene der har jeg faktisk slått sammen. Vi ser om vi kommer frem dem her da. Der tror jeg faktisk. Legg merke til at her har jeg faktisk tatt med både volumrestriksjon i 34, nei, tonnrestriksjon i 34 og volumrestriksjon i 35 i en og samme betingelse. Så vi har 3 tonnrestriksjoner og 3 volumrestriksjoner. Og totalt 6 restriksjoner er da listet opp her. Og det skal være mindre eller lik kapasiteten for henholdsvis tonn og volum. Så nå har jeg tatt både, jeg har sagt at både tonn og volum skal være mindre eller lik makstonn og maksvolum i én linje i solver. Så den linjen der, O3 til den siste restriksjonen her, dekker faktisk restriksjon 34 og 35. Hvis dette blir for uoversiktlig, så kunne dere selvsagt separert dem og tatt dem i to hver for seg. Det er kanskje like så oversiktlig. Nå ble det litt mer kompakt, så vi slapp så mange linjer i solver, for å si det sånn. Men for oversikten sin del så hadde det kanskje vært like så greit å ha det som to separate restriksjoner. Så da har vi fått med den. Og så var det da at vi kan ikke sende mer av en mengde enn det etterspørselen tilsier. Og her har de som sagt beregnet totalmengden som er sendt av vare 1, 2, 3 og 4. Og det må da være mindre lik etterspørselen. Og det er restriksjonene på disse her. Dette blir da den tredje restriksjonen i solver her, tilsvarer av 36. De sier at mengden fraktet av vare 1, 2, 3 og 4 må være mindre lik etterspørselen, at det er det som ønskes sendt av vare 1, 2, 3 og 4. Og da gjenstår det kun disse spesielle balanserestriksjonene, eller lossingsrestriksjonene her. At i bakre lasterom så må vekta ligge mellom 90% av, nei, av det fremre lasterommet, så må vekta ligge 90% av det bakre, eller under 110% av det bakre. Og det jeg da har gjort, det er rett og slett
for det fremre lasterommet her ta minus 10%, altså 90% da, i forhold til det bakre, og pluss 10% i forhold til det bakre. Så disse to cellene her oppe tar utgangspunkt i antall tonn i det bakre og ganger med 1 minus 10%, altså 90%, og så med 1 pluss 10%, altså 110%. Og da får de på en måte minste og største verdi for vekta i det fremre i forhold til den restriksjonen der. Og så har jeg gjort det samme for det lasterommet i senter. Det skal jo være 40% eller 60% av totalvekta. Totalvekta er jo bare summen av det som er lastet inn i så tre lasterommene. Så dette blir da totalvekta vår. Og da har jeg tatt 40% av den totalvekta. Det blir da nedre grense for hvor masse som kan lastes i den midtre. Og så tar jeg 60% av den totalvekta og får da en øvre grense for hvor mye som kan lastes i den midtre. Og de restriksjonene, skal vi se, er da listet opp til slutt her. Det er nesten til slutt. Først har jeg øvre restriksjon for det fremre og midtre, altså den skal være mindre eller lik maksgrensa her, T3. Så nå er det maksrestriksjonene på både 37 og 38. Nå har jeg tatt den øvre biten på satorrestriksjonene her, i den tredje siste restriksjonen, så dette er altså faktisk 37 og 38 maksdelen. Og neste restriksjon er tilsvarende for minimumsdelen. Samme cellene, men nå skal den være større lik minimumsdelen. Så da har vi fått med oss alle restriksjonene som hører til det regnearket her. Så da har vi vært gjennom og forklart dette regnearket her og solveroppsettet. Den strukturen her, som vi gjort her, er jo, kan du si, basert på et sånt nettverk som det der. Der vi har en tabell for greinene, og en tabell for nodene. Så dette er rett og slett bare det nettverket der, splittet opp i to tabeller, en for greinene og en tabell for nodene. Men det er ikke sikkert at alle synes at dette her er så forferdelig oversiktlig. Så jeg har laget en annen layout også på akkurat samme problem. Her har jeg snudd om, så nå er kan du si fra-indeksene er nå varetypene 1, 2, 3 og 4, sånn som vi hadde det altså opprinnelig i når vi startet på eksempelet. Så er det listet opp da dataen for varetypene. Her er variablene våre, hvor mye som skal fraktes av de fire varetypene i de tre lasterommene. Her er tilordningsvariabelen vår, som er egentlig da det vi skal starte med. Hvilket lasterom skal tildeles hvilken varetype. Så her er binærvariabelen. Og vi vet at hvert lasterom bare kan laste én varetype. Så det betyr at summen av disse her må være lik, er mindre lik 1. Og vi vet at mengden som blir fraktet her er jo da avhengig av om vi har tildelt et lasterom til varen eller ei. Og da har jeg beregnet vektkapasiteten for eksempel som en funksjon av den binærvariabelen her. Hvis binærvariabelen er 0, så får vi 0 i kapasitet, og hvis binærvariabelen er 1, så får vi
en kapasitet på 3000 tonn i det fremre, en kapasitet på 6000 tonn i det midtre, og en kapasitet på 4000 tonn i det bakre. Så dette her blir nå på en måte den restriksjonen som vi kalte for 33. Her får vi nå høyre siden, altså antall tonn ganger med binærvariabelen, så blir kapasiteten. Dette blir høyre siden av 33, og venstre siden av 33 blir da disse mengdene her. Så må disse mengdene her være mindre eller like disse kapasitetene der. På den måten så får vi linka disse binærvariablene her og mengdene her. Vi kan ikke sende en mengde med mindre binærvariabelen her er like 1. Og tilsvarende har gjort det for volumfrakta, da har jeg rett og slett bare tatt mengden frakta og ganger med volumet per tonn for å finne volumet her. Og så har jeg beregnet tilsvarende kapasitet på volumet. At hvis vi nå har den binærvariabelen her, så får vi et volum på 14.500 kubikkmeter i fremre, 18.000 kubikkmeter i midtre og 15.500 i det bakre. Så kan vi da ikke frakte mer i volum enn det vi får kapasitet i volum og så videre. Her har vi da summert antall tonn i det fremre, midtre og det bakre, og det må selvsagt være mindre lik kapasiteten i tonn. Og tonn frakta av vare 1, 2, 3 og 4 må selvsagt være mindre eller lik antall tonn det var etterspurt. Og så har jeg summert totalt antall tonn, og så har jeg da beregnet når det gjelder midtre, skal være minst 40% av den totalen, og maks 60% av totalen. Det er disse der. Og når det gjelder det bakre lasterommet, eller det fremre lasterommet, så må det være minst 90% av den størrelsen der, eller maks 110% av den størrelsen der. Så da er det da, disse her maksimum- og minimumsverdiene for henholdsvis fremre og midtre lasterom, avhengig av vekta i bakre og totalvekta. Så dette er en annen layout av regnearket vårt. Men det kan hende at noen vil synes at dette her er en litt mer oversiktlig layout. Og det er på en måte litt nyttig for dere å se at et problem kan formuleres eller organiseres på ulike måter i et regneark. Og hvis dere har såpass oversikt at dere er i stand til å lage deres egen layout, så det er veldig fint, for da viser dere at dere faktisk har oversikt over problemet og greier å finne en layout som er rimelig fornuftig. Men dere bør i hvert fall uansett studere begge disse to layoutene her og prøve å finne igjen de restriksjonene som vi har vært gjennom nå, hvor de er beregnet i regnearket. Kikke på solveroppsettet og se om dere kan finn igjen hvilken av disse restriksjonene her som tilsvarer hvilken restriksjon vi har satt opp i utgangspunktet. Da har dere full oversikt, for å si det sånn. Da tar vi pause nå, og så tar vi den siste eksempelet om et kvarter.